Morten Gunnevir, professor i kunstig intelligens på Universitetet I Agder. Nå jo, vet jeg at du ikke spesielt dette med utdanning du forsker på, men du jo lærer. Ja, så jeg lurte jo kanskje på, har du noen tips til norske lærere til bruk av kunstig intelligens? Det jo mange som veldig skeptiske der ute, som ikke har prøvd det nå. Kan du på en måte ta på deg litt selgeren og fortelle litt om hvordan kan dette gjøre hverdagen kanskje bedre, høyere kvalitet, annerledes ved å ta I bruk kunstig intelligens I undervisning? Ja, så her det helt enorme muligheter for de som virkelig tør. Så det første jeg vil si prøv. Test ut, sett I gang, og for eksempel lage en oppgave med kunstig intelligens, eller prøve å persontilpasse en tekst for noen studenter, for eksempel, med kunstig intelligens. I hvert fall den betalte versjonen av OpenAI utrolig god på å skrive denne type tekster. Og jeg som lærer selv får enormt mye hjelp av GPT til å for eksempel lage eksamensoppgaver eller andre type oppgaver, eller få hjelp med å skrive selv. Jeg dytter inn en abstrakt fra en tekst og ber GPT si hvordan kan jeg forbedre denne teksten på en sånn måte at den fremdeles fremstår like akademisk. Og som sikkert noen har forsøkt allerede, og kanskje en del av kurset her også, man kan lage sin egen GPT. GPTs kalles det. Og det har jeg gjort. Jeg har lagt flere av de. En av de handler om akademisk skriving, og det betyr at jeg har forhåndspromptet, altså bedt den komme med masse instrukser for GPT, hvor jeg sier, alt det jeg dytter I nå, det skal du skrive om, som du verdens beste vitenskapelige formidler, og da gjør den det. Og så handler det om å selvfølgelig ikke bare kopiere dette blindt ut, det handler om å få en forståelse av mine svakheter, og hva jeg kan gjøre bedre, og da kommer GPT med forslag til meg. Så jeg ber for eksempel mine masterstudenter, som jeg har mange av, alltid bruke GPT aktivt, og ikke først komme til meg for eksempel med skrivehjelp, bruke GPT for det GPT virkelig, virkelig god på. Og jeg har også sett mange andre eksempler. Du kan så be GPT være Nora fra et dukkehjem og ha en hel samtale med Nora fra et dukkehjem, og sånn få en helt innblikk I hvordan det var å være Nora på en måte som jeg aldri hadde da jeg gikk på ungdomsskolen. Vi så på skuespillet på Nasjonalteater, og vi leste om det og så videre, og det var veldig flott. Men det å for eksempel ha en samtale, en interaksjon med den, helt umenneskelig. Og det nettopp det der. Det umenneskelig, for det det ChatGPT eller du kan si, jeg har en rekke personer med norsk som fremmedspråk som kommer fra Ukraina, de skal ha A1 engelsk kompetanse, de skal skrive en historie om Sarpsborg for eksempel, kan du komme med en liten historie om oppfølgingsspørsmål og kanskje til og med en illustrasjon som passer det, eller jeg har en 12-åring og en 10-åring hjemme selv. Min 12-åring skrev en historie på skolen, som 12-åringer gjør. Jeg skrev denne historien inn I ChatGPT og ba ChatGPT illustrere historien for meg. Og plutselig var det en kjempemotivasjon da, til å se alle disse tingene som han bare hadde tenkt seg bli en del av en bildesekvens. Og sånn motiverte jeg min egen 12-åring til å kanskje være enda mer aktiv på skolen. Så det en verden av muligheter for de som virkelig ønsker å bruke ChatGPT. Ikke vær redd, og ikke sett på det som synonym med juks. Selvfølgelig det mulig å jukse med GPT, men det så mangt mer som ligger bak denne teknologien enn det å bare være en jukseverktøy. Den siste oppfordringen gå ut, prøv, lek. Prøv, sett I gang. Det der erfaringene kommer.